Et induksjonsbevis en snedig måte å vise at noe gjelder for en følge eller en rekke. Beviset går ut på at du først sjekker at det stemmer for det første leddet, deretter viser du at om det stemmer for et vilkårlig ledd i rekken, så er det nødt til å stemme for leddet etter deg. Når vi har vist dette, så må det stemme for alle tallene i følgen. Fordi det stemmer for det første tallet, må det stemme for det andre. Fordi det stemmer for det andre tallet, blir det nødt til å stemme for det tredje tallet, og så videre. Det er vanskelig å si noe felles om hvordan man utfører induksjonsbevis. Det krever at man har god kontroll på regnereglene i algebra, og at man er flink til å se hvordan man kan bruke disse reglene til å vise det man vil vise. Den beste måten å bli bedre på er gjennom trening. Derfor vil jeg vise eksempler på induksjonsbevis, og si hvordan jeg tenker mens jeg utfører dem. Eksempel nummer 1. Jeg skal vise at 4 i n-te minus 1 er delelig på 3 når n er et naturlig tall, det vil si et heltall som er større enn 0. Del 1 av beviset er ganske lett. Det første naturlige tallet er 1, og vi får 4 i første minus 1 er lik 3, som opplagt er delelig med 3. Når det gjelder del 2, så kommer jeg på to måter å gjøre det på, og jeg synes begge er gode eksempler. Det første som falt meg inn, var å bruke at et hvert tall som er delelig på 3, kan skrives som 3 ganger et annet heltall. Derfor kan 4 opphøyd i k minus 1 skrives som 3 ganger a, der a er et heltall vi ikke vet hva er. Det andre jeg da trenger å bruke, er at 4 opphøyd i k pluss første er det samme som 4 opphøyd i k ganger 4 i første, så 4 ganger 4 opphøyd i k. Dermed bør jeg prøve å finne et uttrykk for 4 opphøyd i k, for å finne et uttrykk for 4 opphøyd i k pluss første, for så å finne et uttrykk for 4 opphøyd i k pluss første minus 1, og se om det er i 3-gangen. Bruker vi at 4 opphøyd i k minus 1 er lik 3a, så får vi at 4 opphøyd i k er 3a pluss 1, som gjør at 4 opphøyd i k pluss første er 12a pluss 4, som gjør at 4 opphøyd i k pluss første minus 1 er 12a pluss 3, som definitivt er delelig med 3. Dermed har jeg bevist at hvis 4 opphøyd i k minus 1 er delelig på 3, må også 4 opphøyd i k pluss første minus 1 være delelig på 3, og induksjonsbeviset er fullført. I den andre metoden jeg kom på, bruker jeg at dersom et tall i 3-gangen og et annet tall i 3-gangen legges sammen, får vi et tredje tall i 3-gangen. Det vil si at dersom forskjellen på 4 opphøyd i k pluss første minus 1 og 4 opphøyd i k minus 1 er delelig på 3, så må 4 opphøyd i k pluss første minus 1 også være delelig på 3. Jeg tar 4 opphøyd i k pluss første minus 1 og trekker fra 4 opphøyd i k minus 1, og vi ser at ett-tallene går mot hverandre. Jeg bruker så at 4 opphøyd i k pluss første er det firedobbelte av 4 opphøyd i k, setter 4 opphøyd i k utenfor parentesen, og får 4 minus 1 inni parentesen. Det vil si at forskjellen kan skrives som 3 ganger 4 opphøyd i k, som definitivt er delelig med 3. Eksempel 2. Jeg skal vise at sumformelen for partallene blir n i andre pluss n. Igjen så er det mulig å gjøre dette uten induksjon. I dette tilfellet er det også enklere, siden vi bare trenger å bruke sumformelen for aritmetiske rekker. Men la oss allikevel ta det som et eksempel. I første del av beviset bruker vi at det første partallet er 2, og vi setter inn n i andre pluss n er lik 1 i andre pluss 1 er lik 1 pluss 1 er lik 2. Dermed må vi vise at hvis summen frem til partall nummer k er lik k i andre pluss k, må summen frem til partall nummer k pluss 1 være k pluss 1 i andre pluss k pluss 1. Summen frem til partall nummer k pluss 1 er lik summen frem til partall nummer k pluss partall nummer k pluss 1. Og den eksplisitte formelen for partallene er 2 ganger n. Så partall nummer k pluss 1 er lik 2 ganger k pluss 1 er lik 2k pluss 2. Vi må undersøke om k i andre pluss k pluss 2k pluss 2 blir det samme som k pluss 1 i andre pluss k pluss 1. På venstre side får vi k i andre pluss 3k pluss 2. På høyre side bruker vi først første kvadratsetning, sånn at uttrykket blir k i andre pluss 2k pluss 1 pluss k pluss 1. Så legger vi sammen og får k i andre pluss 3k pluss 2. Venstre side og høyre side er dermed like, og induksjonsbeviset er fullført. Induksjonsbevis er veldig vanskelig, men det er veldig gøy når du får det til. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.